eget whisky av eget dyrka korn. Men for at det skal smake godt, ja, da må veldig mye klaffe. Ingen trodde han skulle få det til i Finnmark. Men lykkes du, kan bygg brukes til så mangt. Det må ikke være 30 varmegrader hele tiden. Det er ikke det som gjør en god avling. En god avling, den har en porsjon av alt. Da får vi det riktig. Benjamin har dyrket bygg og brukt det som fôr til dyrene i fjøsen. Men en høst kom en skotte på besøk til gården. Han så utover kornåkeren. Og det at vi skulle gi den til husdyr, det var jo ikke innertiden for han. Han sa det her, det er jo misbruk. Og da måtte jeg spørre liksom hva det her skulle brukes til. Og han sa helt klart, det her ville bli en fantastisk whisky. I dag lages det whisky flere steder i Norge. I Lyngen i Nord-Troms finner vi verdens nordligste destilleri. Her er bonden fra Finnmark alltid velkommen. Nei, god dagen, Tor Petter. Hallås. Takk for sist. Takk for sist. Hvor det går med avlinga? Vi har jo sør-europeiske forhold for tiden. Sier du det? Ja, det har dere jo samme som her. Ja. Så det ser jo veldig bra ut. Etter at kornet er malta, er det blitt til øl, og i destilleriet kommer det ut sterke, klare dropper. Men byggkornet som Benjamin har dyrket frem i Finnmark har noe ekstra. Den kvaliteten som vi oppnår, den er veldig god. Og så er det noe unikt. Og det har med midnattssola, det har med jordsmonnet, det har med temperaturene å gjøre. Og det kan man ikke gjenskape noen som helst annen plass på jorda enn akkurat her. Det finnes ingen annen plass, og det finnes ingen annen plass lenger nord du kan gjøre akkurat det her. Det er helt umulig. Det er fysisk umulig. Foreløpig er det sterke saker, men uten karakter, fylde og smak. Og det er her tålmodigheten kommer inn. Før man kan kalle det whisky, har det gått minst 3 lange år på eikefat. Dette er noe fra 2018. Det begynner å nærme seg whiskyalder. Fra 2021. Her, min gode venn, har vi våres test. Benjamin har sett frem til denne dagen. Han har aldri før smakt på kornet sitt. Det handler på denne måten. Den har begynt å få farge. Ja, den har begynt å få farge, men den har ikke fått så veldig mye farge. Fordi det her er et såkalt virgin oak. Den avgir ikke så mye farge. Wow. Det var et religiøst øyeblikk. Nesten et hellig øyeblikk. Det var en smakfull opplevelse. Det var nydelig. Nydelig. Ja. Det her er... Kan jeg si du har vært heldig med, for å si det sånn. Du har vært heldig. Kanskje begge har vært heldige. Ja. Der er den lukket. Nå skal innholdet i det lille jomfrufatet få ligge og godgjøre seg i langhuset i Lyngen. Tilbake på Heimdal gård i Finnmark har de akkurat fått årets byggavling i hus. Også det her kornet skal bli til whisky. Det er sønn Vegard som driver gården, men hittil er det han far som har styrt kornproduksjonen. Og pappa, han er optimist. Og jeg tenkte her, det kan jo umulig gå. Mer får du ikke. Og når han leverte det, og de sa at det var et godt produkt, så tenkte jeg, ja, da går det her an. Da skal vi klare det virkelig. Skål, Vegard. Ja, skål. Det var godt. Ja. Ja, farlig godt det her. Ja, Jim, nå har du latt det synke litt. Ja. Ga dette mer smak? Jeg vet ikke helt om det ga mer smak, men jeg har noe lyst til å prøve meg igjen oppe på scenen. Da, for nå har jeg fått roa meg litt ned, og det føles bedre nå enn når det gikk først gikk opp der. Ja, når det sto opp på deg. Ja. Litt mindre nervøs nå? Ja. Litt mindre nervøs. Ja. Vi gleder oss til å følge Jim videre og håper at vi får se ham på scenen igjen. Og med det så sier vi god helg. Straks sparker vi i gang helgen med flotte artister og god musikk i Bit for Bit.
Kristiania! Magiske Tivoli-teater! Kan du trylle? Bare gå ut på scenen og gjør noen triks. For jeg er den lille Ukini! Livet er en kamp, og det er bare de sterkeste som overlever. Hva er du for et menneske? Hun dama skal ikke vinne! Polite! Kristiania Magiske Tivoli Teater starter 1. desember i NRK TV og NRK Super. Havfruen viste seg å være Haddy'n Dye, men vi har 5 mysterier igjen å løse. Hvem må ta av seg maska neste gang? Få med deg Maskorama! Maskorama, lørdag på NRK 1 og i NRK TV. Ja, og den nyeste episoden av Maskorama-podcasten finner du nå i appen NRK Radio. Kunnskapsminister Tonje Brenna og radiostjerne Niklas Baarli er gjester når vi tar et humoristisk skråblikk på uka som gikk i Nytt på Nytt om en time. Nå blir det god musikk og god fredagsstemning og bit for bit. Hjertelig velkommen til Beat for Beat. Vi er på plass med 4 artister som er klare for å ta deg med storm. Han er en energibombe av de sjeldne. En ekte entertainer, Kristoffer Robin Omdal. Hun er et fyrverkeri av en programleder og sanger, Selma Ibrahim. Stemmen hennes er ikke bare viktig i samfunnsdebatten. Den er også fantastisk å høre på. Sofie Frøysaa! Han har en stemme som rett og slett smelter deg som smør. Vegard Bjørsmo! Og de er her i dag også, bandet vårt, under ledelse av Eirik Kilshagen! Og så må vi ikke glemme dem. Vi må aldri glemme dem. Nei. Pianistene våre, Lars Andreas Aspesæter og Trond Nageldal. Vi skal få opptall på tavla. Yes. Er det noen som har lyst til å begynne? Vi. Det har vi veldig lyst til. Ja, men da skal dere få lov til det, da. Ok, Vegard, så nå er så raskt ute. Vær så. Jeg tenker jo at alle gode ting er... To. Nummer to. The. The. Oh, det er jo alle sanger i hele verden. Helt riktig. Da tar vi det fine. Kan du den Chasing Pavements? Ja. Ja, den kan jeg. Ok. Ok, vi tar den litt lenger ned enn originalen. Skal vi se. Okay. Skal vi prøve det? Ja. I've made up my mind. Don't need to think it over. If I'm wrong, I am right. Don't need to look no further. This ain't lust. I know this is love. But if I tell the world, I'll never say enough. It was not said to you, and that's exactly what I mean to do. If I end up with you, should I give up or should I just keep chasing pavements, even if it leads nowhere? Or would it be a waste, even if I knew my place? Should I leave it there? Should I give up or should I just keep chasing?
Altså. Det er rått. Vegard, du bergetok det norske folk i Stjernekamp i fjor. Hvordan var den opplevelsen? Oi, hvor man skal starte. Du, først og fremst veldig lærerik. Jeg hadde jo ikke gjort så mye rett før det. Men det var noe veldig spesielt det å, at den første sånn, TV-greia jeg gjorde var så svær. Ja, absolutt supergøy. Supergøy å leke seg i sjangere og... Hva hadde jeg vært uten den opplevelsen? Hva er veien videre? Ønsker veldig å jobbe med det samiske. Så musikk. Lag musikk, gi ut musikk. Men også kanskje komme litt inn på sånn TV, film, serie. Det høres strålende ut. Yes. Jeg føler meg som en sånn stolt storesøster. Ja. For en lagkamerat. Ja. Du er jo litt sånn, du debuterer jo bit for bit her i dag, Sofie. Absolutt. Kanskje du er jo komiker, samfunnsdebattant, har podcast. Hva slags podcaster har du? Jeg har flere, ja. Blant annet en som heter Sofie Kupper Norge, der jeg prøver å bli diktator i Norge. Ja. Ok. Da må man være med på guldekka, ikke sant? Det er sånn. Du er rett og slett akkurat der du skal være i planen, du. Riktig. Da skal du faktisk få lov til å velge neste tall også. Ja, jeg velger nummer 5. Nummer 5. Nei. Da blir det at jeg... Nei, du må nesten ta en annen låt, altså. Kan vi ta... En låt som heter Remember av Becky Hill. For den synes jeg er veldig fin. Og den har det i seg. Jeg elsker den låta. Ja, den er så fin. Mm. I'm doing just fine now it's over. I've been moving on and living my life. But occasionally I lose composure. And I can get you out of my mind. My friends tell me I shouldn't listen to the voices that go around in my head. So I try to delete all the memories, but you're really hard to forget. I do things differently, I wouldn't live twice. I distract myself, think of someone else. But every now and then you remind me, only when I'm lying in bed on my own. And I wake up and I don't say your name on the phone. To the moments where I think that I'm better alone. That's when I remember. Ja, noe sånt. Det var det bare. Strålende. Nydelig. Ja, han griner. Ja, så jævlig bra. Ja, men jeg bare sier. Nydelig. Ja. Fantastisk, Sofie. Kjempefint. Veldig. Takk. Men det var ikke riktig. Nei, det var ikke det. Det var ikke det. Så det her er det bare å fortsette å fyre løs. Ok, skal jeg få velge da? Ja, du må velge. Kan jeg få ta en? Ja. Jeg tar nummer 1. Nummer 1. Nei. Nei. Nå ødela du alt. Men da er det vårt. Da er det bra for oss. Ja. Det er bra for oss. Chris og Selma. Ja. Ok. 4? 4 er jo et fint tall, ja. 4 er et fint tall. Da tar vi 4. 4. Av. Det er mange sanger med det ordet. Ja, det er egentlig det, altså. Gatti afti. Er det noe du tenker på? Først du tenker på her? Jeg tror den er Offside, Noah Cyrus. Ok. July. Noah Cyrus, ja. Ja. Men det er gitar. Ja, ok. Ja. Ok. I've been counting to 10 or something you say. I've been holding back tears while you're drawing back beers. I'm alone in the bed. You know I'm afraid of change. Guess that's why we stay the same. So tell me to leave.
I'll pack my bags, get on the road. Find someone that loves you better than I do, darling, I know. 'Cause you remind me every day I'm not enough, but I still stay. Yeah! Nydelig. Jeg blir varm. Vakkert. Veldig fint. Selma, du er jo en slags, jeg nesten kaller deg lokal her på huset. Ja, ja. Ja, vi er kollegaer på en måte. Ja, vi er kollegaer. Vi er jo det. Velkommen til min ringebolig. Velkommen til min ringebolig. Nei, det er det. Ja. Takk. Altså, du har gjort, altså, vi snakker julemorgen, vi snakker Grand Prix Junior. Nå Supernytt. Ja. Hvordan trives du der? Jeg elsker å jobbe Supernytt. Det er veldig, veldig gøy. Det som er veldig gøy med Supernytt, det er at det er jo nyheter for barn, og det er så utrolig mye gøy man kan gjøre når man lager nyheter for barn. Så det synes jeg er veldig, veldig gøy. Det er godt å høre. Det er jo egentlig litt sånn lokal pokal på hjørnet der også. Ja, flipklipp. Du driver jo med... Jeg driver bare med fjas. All verdens egentlig, Chris. Kan ikke bare få et lite innblikk i din verden? Ja, altså, den verden er jo så mangt. Flipklipp får vi jo egentlig utfordre oss på alt mulig. Gått både ut av komfortzone og holdt oss i komfortzone med å spille mye videospill, for eksempel. Ellers så er vi tre dager ute i skauen og lever på for lite vann og mat fordi at redaksjonen ikke har gitt oss nok. Ja, det er jo også en jobb. Ja. Nei, men det er veldig gøy det dere holder på med begge to. Så helt strålende. Gøy å ha dere her. Men vi må jo nesten finne en løsning snart. Nå er det jo en rød, en blå. Ikke ta det som jeg har rødt bak seg. Vi går jo for den siste. Fordi at... Ja. Kom igjen. Så vi går for seks. Nummer seks. Tiger. Tiger. Vi har Eye of the Tiger. Ja, er det der? Men Gutt i Eye of the Tiger, jeg føler vi er litt mer moderne enn ja, okay. Eye of the Tiger. Katy Perry, har du hørt noe på henne? Ja. Ja. Altså, nå vet jeg hva du mener. Ja, ja. Roar heter den sangen. Den heter Roar. Roar. Men jeg kan ikke verse, så kan vi bare hoppe rett på refrenget. Og den går i G-dur. Hvordan går vi rett på refrenget da? Jeg bare begynner på den. Og så kan kanskje bandene hive seg på. Ok. I got the eye of the tiger. Og det er poeng! Dette var Katy Perry Roar. Dere skal få et ekstra spørsmål, så vi skal få opp tre bilder av Will.i.am, Flo Rida og Pitbull. For jeg lurer rett og slett på, apropos Eye of the Tiger, hvem av disse hører hjemme i gruppa Black Eyed Peas? Ja, bra, Chris! Will.i.am. Will.i.am, det er helt riktig navnet, poeng! Vi skal videre til oppgaven som heter Duellen. Dere skal få et tema om å gjøre å komme på flest mulig låter. Ping-pong, frem og tilbake. Helt dere ikke kommer på flere låter, og da får det andre laget et poeng. Ja. Okay. Kveldens tema er... Fargerik. Okay. Ja, er det oppgjør da? Fargerikt. Sanger med farger. Handler om at det er fargerikt eller farger. Og laget som skal få lov til å begynne er Sofie og Vegard. Vær så god. White Christmas. Ja. I'm dreaming of a white
Det er godkjent. Neste dag. Eller er hvit en farge? Hvor er det? Videre kan den. Kom igjen. Goodbye, yellow brick road. Goodbye, yellow brick road. Ja. Det er godkjent. Neste dag. Rosa helikopter. Det er godkjent. Neste dag. Roses really smell like boo-hoo-hoo. Godkjent, neste dag. Hvilken farge er det? Roses really smell like boo-hoo. Bare finn på en låt. Hvilken farge er det? Ok, da. Det er vel... Men nå må jeg være litt streng. 10 000 røde roser vil... Ja, den skal du få for. Det er Norge i rødt, hvitt og blått. Godkjent, neste dag. Ja. Nei, den har vi tatt... Har vi tatt Dreaming of a White Christmas? Den har vi tatt. Nei, den har vi tatt. Ja, den har vi tatt, ja. 4. Nei. 3, 2, 1. Red, the lady in red. Det er godkjent. Neste dag. We are the world. Fargerikt. We are the children. Alle sammen skal med. We are the one to make a brighter day. Det er så smart at det skal du få godkjent. Neste dag. Jeg forteller en mosaskule. Jeg forteller en mosaskule underveis. Og så kommer vi over. Takk. Det er godkjent! Ja, ja. Neste gang. Nei. Kom igjen, da. Hva er det som har farge? 4, 3, 2, 1. Nei, vær så snill! Atle! Men tiden er dessverre ute. Ja. Jeg synes uansett vi var flinkest. Ja, det er veldig bra jobba, men det betyr at det er et poeng her. Ja. Da er stillingen 2-1! Vi skal videre. Vi skal få opp nye tall på tavla. Og Chris og Selma, dere skal få lov til å begynne. Okay. Yes. Siden vi ligger på første plass, kanskje vi skal gå for nummer én? Ja, vi går for nummer én. Nummer én. Men. En norsk sang. Jeg er jo veldig glad i Løvenes konge. Ja, jeg òg. Hva med Bare vent snart blir jeg majestet? Ja! Er ikke den gøy? Ja, det passer bra. Ja, men da skal vi opp på gulvet. Vi skal danse, vi skal ha show. Nå er det sånn musikalopplegg. Nå må vi ha full party her, alle i bandet. Ja! Jeg blir en konge uten frykt, med krefter som jeg har aldri sett en konge før som har så mye hår. Jeg blir en konge uten sans for maser fra en knøl. Jeg øver på å skue ned og trener på mitt brøl. Men så langt er det ikke ditt problem. Bare vent, snart blir jeg majestet. Jeg bør ta en prat på tomannshånd. Råd fra gretne neshornfugler, det er bare bånd. Hvis monarkiet skal bli sånn, da trekker jeg meg ut. Ut av jobben, ut av Afrika, da er det faktisk slutt. Jeg har fått nok av impulsivitet. Bare vent, snart blir jeg majestet. Strålende. Det var ikke riktig låt, så du skal få lov til å velge en luke til. Ja. Hva tror du om tre, Atle? Tenker at det kan være et godt alternativ. Skal vi gå for tre? Tror du ljug? Ja, vi går for tre. Okay. Nummer tre. Du kan ikke se sånn som om liksom, vi ikke skal få... Vet du hva som er bak de der? Ja.
Jeg mente at det var et godt alternativ for Vegard for dem, ja. Og Sofie. Oh, ja, sånn, ja. Vi må lære å kjenne deg. Glemte å fullføre setningen. Ok, Vegard, kan ikke du ta en? Velg. Fem. Hun ble hun i. Jeg er ikke så god på norsk. Ai. Men du kan gi. Det er det jeg liker med Bit for bit. Sånn, selv om det står to norske ord, så er det sånn, det kan være ai. Men altså, du har jo rundhånda med i-ene. Altså, det har vært på andre språk også. Så hvis du har lyst til å synge en samisk låt, så kan du like gjerne det. Oh. Ja. Det er en kjempeide. Det er en sang som heter Nei, eller Til mamma på norsk. Har du hørt den? Hvem er det som har den? Kajsa Balto. Du har en versjon av den i hvert fall. Kajsa Balto. Hun har jeg hørt om. Ja. Hvordan går den? Sånn, du synger på refrengen. Ja, ikke sant? Der har den. Jeg går så da. Har du hørt? Ja, har du hørt? Jeg gleder meg. Ok, jobb. Vær så god. Vores størst hjerte går mot tjern i rapen. Eit sen hjerten i lekker uskes tjern i. Hele lolle le jo lolle lolle. Lolle lolle le jo lolle lolle lo. He lolle lolle lo. Di muia già sala svuotui, si va di su mugne allo la. E le lo le le lo lo le lo la lo le lo le le lo lo le lo la lo. E o le lo le lo. E lo le le lo le lo le lo. Yes. Altså, det er sånn, det er stående applaus. Ja, det er så fint. Wow. Det er nesten gåsyn, da. Ja. Det var veldig, veldig fint. Ja. Yes. Men det er bare å fortsette her. Ja. Jeg velger to. Nummer to? Ja. Men jeg ble... Men jeg ble... Et eller annet i... Ja. En artist som synger på norsk, som jeg er veldig glad i, er jo Christian Christensen. Å, ja. Et hjørne hjem til natta. Kan du det? Ja, den er fin. Det er en sånn kveld, ja. Jeg kan ikke få litt orgel også. Det er deilig. Og litt gitar. Ja, og nå blir det sånn. Ja, hvor er det begynner? Ja. Du åpna opp mitt sinn. Du skapte plass, du tok meg inn. I ord og harmoni. I et hjørne hjem til natta. Et hjørne hjem til natta.
applaus også. En første fan! Jeg kommer til å adoptere Vegard. Så fint. Men det var ikke riktig. Det var ikke det. Nei. Så nå er... Ta du en, da. En er blå. Føler at du har liksom inside info. Ja, altså, jeg trodde jeg hadde det, men hver gang jeg velger, så blir det rødt. Ja. Så jeg tar nummer fire. Da tar vi nummer fire. Ja. Men jeg ble født i Betlehem. Du vet hva det er? Jeg vet hva det er. Ok. Hva er det som står på... Hvis det er riktig, så er det «Men jeg ble født i trafikken». Skal vi sjekke, da? Ja. Nummer seks. Pow! Må vi steppe litt opp her? Ja. Konkurranseinstinktet brer seg. Ja, vi må skjerpe oss. Kålen er ikke mål, mål er mål, som de aldri snakker om. Tips en kar i slips og si at det er greit å dra hverandre opp. Fuck Svein, fuck deg, jeg baner min egen vei. Alle skal synes og si sine tanker, men det å bli sanger er skjebnesvanger. Mamma sa, velg dine slag, tenk langt ikke dag for dag. For Svein var det jævlig lett, han ble født med et sikkerhetsnett. Mens du er bonden på et sjakkbrett, svart og maktløs. Men hvis du går til angrep, gjør et bra trekk, kan du bli dronning. Men få som vet om en liten jente med tronen. Hun kan bli stor, hun kan bli stor og sitte med tronen. Men jeg ble født i trafikken. Hva var det man med på Gunnerius? Der ble jeg død med taktikken. Samme hvordan jeg synes det ser ut, så skal jeg elske deg til døden. Det er en drapstrussel, drapstrussel, drapstrussel. Jeg skal elske deg til døden. Det er en drapstrussel, drapstrussel, drapstrussel. Ja! Nydelig! Og det er poeng! Det er poeng! Yes! Ja da! Vi har tre poeng, Chris. Ja, vi har tre poeng! Dere skal få et ekstra spørsmål. Dere skal få mulighet til å få enda flere poeng. Okay. Dette var jo Karpe, Gunnerius. Eller dette var vel kanskje Amanda Delara sin versjon. Men vi skal holde oss til Karpe. Hør på det her. Nå. Ja, unnskyld, jeg har kanskje ikke lov å svare. La Erik få spille ferdig, da. Jeg blir så ivrig. Unnskyld, altså, Erik. For det som er problemet nå, er at de vet egentlig hva han skal spørre om. Nei, og det betyr at jeg må svare nå uansett. Du må svare, ja. Ok, men da får du bare gamble på at hva heter den, da. Ja, den heter Spis den syvende sans. Det er riktig at sangen heter det. Men jeg hadde rett og slett tenkt å spørre om hva de to gutta i Karpe heter. Ja, du tuller. Chirag og Magdi. Ja, og da blir det poeng her. Yes. Dere har fått utdelt penn og papir. Det betyr at det er tid for medley. Ja. Bandet har satt sammen fem låter. Og hva er det på menyen i dag, Saga? Tema for dagen er rett og slett hvilken Disney-film. Ja! Hvilken Disney-film? Medlin, den går sånn her. Jeg har ikke peiling på Disney. Thank you.
Hæ? Ja, ja, ja. Åh. Det er den siste. Men, hørte du? Hva i alle dager var den siste? Kan vi få den siste? Men, så, hører vi, er det noen melodi? Spiller du melodi på den siste? Eller er det, nei! Sånn track? Er det, du har fått masse hint av meg. Ja, jeg vet det. Ja, hva er det der? Hæ? Ok. Nummer én, Sofie, det var... Det var Aladdin. Aladdin. A whole new world. Sabababam. Jeg regner med at dere kunne nummer to. Ja, Løvenes konge. Løvenes konge. Just wait, I just wait, wait to be king. Et eller annet sånt på engelsk, jeg vet ikke, jeg er samme. Vegard, nummer tre. Frost. Frost, Frozen. Love is, love is an open door. Jeg har fått masse talefeil i dag. Hva har dere skrevet på fireren? Jeg har skrevet Moana Vajana. Eller Vajana. Vajana. Fordi at det er litt forskjellige regioner på grunn av sånn rettigheter og sånn. Det synes jeg vi skal få ekstra poeng på. Ja, det skal i hvert fall få en ekstra kule for den informasjonen her. Og nummer fem var... Vi skrev Mulan. Vi har skrevet det siste liten. Da er det skrevet Mulan. Ja, det er riktig. Oh, ja. Ja, men, hør, og det hjelper å ha en lille søster på seks år. Ja. Jeg synes det er urettferdig. Få høre det. For det første, jeg hadde veldig lyst til å skrive Mulan. Ja, hvorfor skrev du det ikke? Fordi jeg trodde ikke det var lov. Var ikke hun som skrev? Ja, det var forstått kritisk, men jeg trodde ikke det var lov at Thea var ute. Da tenker jeg at vi legger den død, og okay. Sier vi at det ja, er syv. Ja, men der fikk vi jo da! Syv! Yeah! Yes. Ja. Ok, vi skal rett og slett få opp nye tall på tavla. Og siden du synes det var litt urettferdig på medlin... Virket jeg veldig klaget til, for nå tenkte jeg, oi, her, nå er du 26 år, Selma, nå er det mulig også på en måte gi deg med det konkurranseinstinktet, for det var litt mye nå. Det kommer jo an på jeg som ser, men jeg tenkte i hvert fall at du skulle prøve å gjøre opp for meg. Ah, ja. Ved å si at du kan få lov til å begynne. Åh! Ja, som et lite plaster på såret da. Ja, for det første, tusen takk. Var det hyggelig? Det er veldig hyggelig av deg. Jeg tenker, hva skal vi ta? En? Eller? En er flott. En er fint. Nummer en. It. En av mine favorittfilmer noensinne er gitt ut av Disney. Veldig mye er gitt ut av Disney, men ja. Det er en Pixar-film. Toy Story. Ja. Toy Story. Oh, you got a friend in me. Ja, den er veldig koselig. Der er det nok en it. Ja, jeg skal prøve. Ja. You got a friend in me. You got a friend in me. When the road looks rough ahead and you're miles and miles from your nice warm bed, you just remember what your old pal said. Oh, you got a friend in me. You got a friend in me. You got a friend in me. I got troubles, you got them too. There isn't anything I wouldn't do for you. We stick together and see it through. Boy, you got a friend in me. You got a friend in me. Yeah, you got a friend in me. Yeah! Rått! Og det er verdens koseligste sang. Ja! Jeg blir så glad i deg når du synger. Veldig bra, Chris. Det var dessverre ikke riktig, så det er bare å fyre løs her, altså. Skal vi bare gå videre? Ja, til to, da. It might. It might be your turn. Ja. Kan vi ta fire, da? Nummer fire. Tok jeg ansvar. Ja. Like. Altså, når han fikk kjøre sånn klassiker, så fikk jeg også litt lyst til å gå til en litt sånn klassiker. Kanskje litt up-tempo. Jeg fikk litt lyst til å være litt rockestjerne, for jeg lov til det. Ja, selvfølgelig. Jeg har bare lyst til det. Alt er lov. Det er en sang som heter Johnny Be Good. Er det sånn at du har mikrofonstativ og står på scenen og sånn? Er det det som er greia?
Får jeg lov? Ja, jeg skal, vent, jeg skal fikse et mikstativ, tror jeg. Se her. Nå skal vi... Kom her nå, Vegard. Skal vi gjøre det ordentlig? We love you, Vegard. We love you. Her. Ja, sånn. Kjør show. Det var gøy. Det var veldig gøy. Men ikke riktig, så... Fem? Ja, ok. Fem? Nummer fem! Har du noe på A? Jeg trodde aldri du skulle spørre. Jeg har en låt som har A i seg. Deilig. Den heter Broken av Madison Ryan Ward. Ja, den er fin. Ja, sant? Den er veldig fin. Ja, kan vi ikke synge den da? Jeg synes dere skal gjøre det. Så må du være med å synge litt da. Ok. I don't wanna argue. I don't wanna fight. I just wanna know where you went when you left me that night. I don't wanna be here, lying on the floor, picking up the pieces you left when you walked out that door. And I don't know why, but it's still open. You What? Dere er snille. What? Hva er stemme?
Jeg liker at du kan den, Vegard. Altså, ja. Ja, det er de strammeste trillene jeg har hørt til. Ja. Det var helt vilt. Ok, vi tar et tall, da. Vi tar et tall, da. Jeg har trua på It Might et eller annet, like et eller annet, at den siste, liksom den beste, er rød. Mm, ja. Vi tar treeren, da. Ok. Okay. Nummer tre? Ja. Nummer tre! Du tar bare rød. Jeg har blitt nagel. Du har blitt nagel. Krise. Nei, men da har jeg lyst til å trekke et nummer her. Ja. Ja. Og jeg tar sekseren. Da tar vi nummer seks. Ja. Crush! Ja. Okay. Okay. Det er greit. Takk til deg. Ja, jeg har ikke peiling på hva det er for noe. Dette albumet har jeg hørt ihjel. Jeg får se om jeg kan teksten da. Men dette her kjenner jeg igjen. Britney Spears. Upside it again! Yeah. I think I did it again. I made you believe we're more than just friends. Oh, baby, it might seem like a crush, but it doesn't mean that I'm serious. But to lose all my senses, that is just so typically me. Oh, baby, baby, oops, I did it again. I played with your heart, got lost in the game. Oh, baby, baby, I think I'm in love. And there's some from above. I'm not that innocent. Chris Freider på Super Allsammen! For et show! Jeg elsket det! Og det er poeng! Poeng! Ja, jeg likte det. Wow. Strålende, strålende. Dere skal jo også få et ekstra spørsmål. Britney Spears, Oops, I Did It Again. Vi skal holde oss til Britney, og vi skal få opp tre bilder av Will I Am, Flo Rida og Pitbull. Det er gøy. Ja, det er gøy. For jeg lurer på hvem av disse sang... Nei, det var ikke meg nå. Nå gjorde han det. Ja, men jeg vet det. Will I Am igjen. Will I Am and Britney, bitch. Det er helt riktig! Ja! Wow. Den sangen med på sangen Screaming Shout, det er Will I Am. Ja, det er bra. Det var jo... Yes. Da har vi kommet frem til oppgaven. Solisten, nå vet vi altså at dere er ordentlig gode til å synge. Men hvor gode er dere til å spille instrumenter? Det skal vi finne ut av nå. Vi skal få opp seks tall på tavla. Og Chris og Selma, dere skal få lov til å begynne. Jeg velger to. Nummer to. Blokkfløyte. Blokkfløyte. Er det lett? Det er lett. Det er muligheter. Ok. Er det blokkfløyte? Det er blokkfløyte. Det er bra. Ok. Du skal altså få lov til å trekke en sang her. Jeg er redd. Det... Nå må dere være gode til å gjette. Ja! Ja, den her er kjempegøy! Ja. Jeg blir fornøyd. Ok, du har jo 30 sekunder da, til å overbevise lagkameratene dine. Tenk! 30 sekunder fra nå, vær så god. Hør! Ja. Dette er MacGyver-melodien. Nei! Her kommer det rolig på! Ja! Der er det rolig! Ja! En liten bjørn i skogen, tra-la-la-la, jeg heter Ole Brom. Ja da! Tenk at vi klarte det! Så bra! Og nå blir jeg veldig glad. Jeg har for mye konkurransen til. Det er veldig bra jobba. Ok, Vegard og Sofie. Jeg tror Sofie. Hvorfor det? Du er flink på det meste. Du er sikkert flink på dette her også. Ja, men det virker også, jeg bare... Da skal du få lov til å velge et tall, da. Nei. Nummer tre. Nummer tre. Ja. Tampu. Ja, ok. Ja, ok.
Nei. Så må jeg bare finne ut hvordan den ser ut igjen. Jeg tror det ligger noe på baksida der. Ja, ok. Dette blir jo vondt for alle. Jeg bare beklager, altså. Ok. Okay. Så vet jeg ikke hvordan man bruker den. Her er det jo mulighet. Men her er det også, jeg skal gi deg lov, for det er jo vanskelig med bare en tommelyd, men det er lov å legge på koreografi også her faktisk på denne. Ok, oi. Hvis det er lov. 30 sekunder fra nå. Jeg beklager altså. Oi. Det er bra, altså. Åh, sikkerhet! Det er det der! Det er nydelig! All the single ladies. Det er nydelig. Og det var vondt. Og det betyr at det er ett poeng her, og det er ett poeng her, og da er stillingen 10-8! Vi har kommet til anagramoppgaven. Dere har fått en kortstokk med bokstaver. Den kortstokken utgjør jo da altså tittelen på en låt. Så dere skal rett og slett stave dere frem. Førstemann som får til det, slår i piano, roper ut av full hals hva de har skrevet, og kanskje synger en liten strofe for oss. Hvem vet? Er dere klare? Ja. Ja. Da sier jeg rett og slett klar, ferdig, gå! Ja. Kjør på. Norsk eller engelsk, vet du det? Det skal ikke du bry deg om. Nei. Ok. Hvor mange ord? Da, det er en norsk låt. Hvor mange? Norsk låt. Mange ord her. Jeg synes du stiller veldig mange spørsmål i stedet for å stave. Ja. Det er tre ord. Tre ord. Tre ord. Vil. Ok. Kanskje vi skal ta vokalene der for å se. Nei, nå begynner de å... nei, jeg liker ikke tempo. Så det må staves altså helt ferdig. Nei, jeg er helt ferdig. Jeg aner ikke. Og det staves for harde livet. Jo da. Vi har en grevling i taket, grevling, grevelang. Vi har en grevling i taket, grevelang. Vi har ikke eller vinner eller krukk og fanter, men vi har en grevling i taket. Og da blir det poeng her, og da er stillingen 10! Ja! Vi skal få opp nye tall på tavla. Og Selma og Chris skal få lov til å begynne. Go big or go home, sier de. Ja, så jeg skal ta 6. Gjør det. Okay. Nummer 6. Da tar jeg 6. Sted. Sted? Har du noe på... Jeg har jo den av Ingrid og den, de nære ting. Sier du ikke... Sin må nå flyve så vidt omkring. Olava-versjonen av den. Ditt sinn må nå flyve så vidt omkring. Det er som du glemmer de nære ting. Det er som du aldri en time har fred. Du lengter bestandig et annet sted. Du syns dine dager er usle og grå. Hva er det du søker? Hva venter du på? Om aldri du unner deg rast eller ro, kan ingenting vokse og intet gro. Gå inn i din stue, hvor liten den er, så rommer den noe ditt hjerte har kjær. På ropet i skogen skal ingen få svar. Finn veien tilbake til det du har.
Flott. Nydelig. Kjempefint. Ok. Det er bare å velge et tall til. Skal vi gå helt andre enden av tavla? Ja, det kan vi jo gjøre. Vi prøver. Nummer én. Ikke sant, der ble det det. Det var jo gøy. Hvert sted. Få en blå, da. Ja. Ta en rød. Ta en rød. Ta en rød. Nagel vil gå for to. Da hadde ikke du gjort det. Nei. Tre, da. Prøver tre. Ok, nummer tre. Ja. Det er bra. I. Første blå. I. Da skal vi synge noe sammen, kanskje? Okay, det er gøy. En liten duett. Det hadde vært koselig. Har ikke vært hyggelig, da? Jo. Sted. Godt i sted. Fin duett. Stay? Rihanna? Ja. skal vi gå for det? Vi går for det. Ja. Jo. Ja. Du kan starte. All along it was a fever. A cold sweat, hot-headed believer. I threw my hands in the air, said, show me something. Where's the scooter? He said, if you dare, come a little closer. Round and around and around and around it goes. Oh, now tell me now you know. Not really sure how to feel about it. Something in the way you makes me feel like I can't live without you. It takes me all the way. I want you to stay. I want you to stay. Det var koselig. Det er strålende. Altså, nå kommer jeg til å adoptere Vegard. Veldig fint. Oh, veldig, veldig fint. Fortsett. Nå som du var så god på å velge, så må du jo beholde streaken. Det tror jeg står det på fire. Nummer fire. Nå er du god. Godt i havet. Sted. Havet. Havet. Er det Havet. I haven. Jeg vet ikke hva du er. Uff. Det er en sang som jeg kom på med Havi, i hvert fall. Mm. Den heter Sleeping with a Broken Heart. Ja, ja. Alicia Keys. Alicia Keys? Alicia Keys. Ok, jeg prøver det. Even if you were a million miles away, I could still feel you in my bed. Near me, touch me, feel me. And even at the bottom of the sea, I could still hear inside my head, telling me, touch me, feel me. Men bort og gjelder seg bala bala. Må innsatt all. Må nøy kun dela meg hodet bæle gøy. Du har jo vel. Må nøy kun dela meg hodet bæle gøy. Du har. I'm gonna hold on to the times that we had tonight. I'm gonna find a way to make it without you. Wow. Wow.
Ja. Men det har seg sånn at EI kan jeg gå med på. Vi må nesten ha noen regler. Og havet som blir da have, og det blir samisk inni der, og det er ordentlig full fest. Så jeg må nesten pålegge dere å velge nummer fem. OK, hvis jeg kan få en Mozart-kule. OK, greit. Fem. Nummer fem! Chris og Selma. Er det to, da? Jeg vet hvilken dette her er. Jeg ser det. Kan du det? Ja, jeg tror det. Jeg tror det. Ja. Denne kan Trond nå, altså, tror jeg. Hvis det står ned der, så vet jeg hvilken det er. Så la oss se, da. Skal vi åpne den for sikkerhets skyld? Please. Ja, nummer to. Ja. Der er det. Nede på bunnen i det mørke hav sitter en liten djevel og gråter. Og vi synes alle synd på han til han begynner å le. Da først ser vi alvoret i det. Er det mørke skyer på himmelen som kommer seilende på vind? Og solen skulle stått opp og varmet min kropp, men den har allerede gått ned, gått ned i havet et sted. Og hvordan føles det å være levende og gjort at du så lenge jeg holder hodet over vannet? Du hører det blafrer i flaggermus vinger. Det er alt jeg kan. Det er alt du kan. En, to, tre. Der, da. Det var gøy. Og det er bom! Ja. Ja. Veldig bra. Dere skal få et ekstra spørsmål. Hode over vannet. Ja. Av og med September Wen og Morten Abel. Morten Abel. Prepper det? Prepper det. Ja. Da skal du få en liten sånn. Ja! Bare for å fyre i gang quizen her nå. Ja. Ok, nå må vi konste. Kan ikke trykke på noe før vi vet. Nei. Der er du inne på noe. Der er jeg inne på noe. Ok, vi skal holde oss til altså denne sola som har gått ned i havet et sted. Hør på det her. Det er jo kjent. For ifølge den låta her, så er det jo et sted sola alltid skinner, og hvor er det? Oh, nei, nice. The sun always shines on TV. On TV. Mm. Og det er poeng! Yes. Og da er stillingen 11-10! Yes. Vi har kommet frem til kveldens siste oppgave, nemlig sluttspurten. Her gjelder det å være superrask. Førstemann opp. Bandet spiller en låt. Den som tar i stativet, får synge. Og her er det mange poeng. Er det mange poeng? Du skal i hvert fall få muligheten til å vinne et par poeng nå, for første låt går sånn her. Kom igjen. Det var bra! Jeg har den. Papa, this love has taken its toll on me. She said goodbye too many times before. And her heart is breaking in front of me. And I have no choice, 'cause I won't say goodbye anymore. Ja da! Det er to poeng! Kjære venner, det har vært en sann glede. Siste låt. De siste to poengene skal deles ut. Siste låta går sånn her. Kom igjen. Nei! Nei!
I don't wanna be by myself. Ooh, I don't wanna be lonely. Har du gått glipp av disse seriene? Se dem i NRK TV. Råning! Denne kulturen er mer enn høy fart og musikk. Hvordan børs fungerer, det er enkelt. Men jeg er oppvokst i et samfunn hvor det er liksom kjøp lavt, selv høyt. Tenk at vi skal på tur sammen her. Ja, vi skal på tur. Fy faen, du er rå, altså. Den råeste på gudset. Den tittelen er til å bli min. Så jeg tok en kantona. Should I cantona be banned for life? Nei!
Dere trenger en trener som kan på idretten. Bam, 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 bam. Klar, ferdig, gå! Se det nå i NRK TV. Vi gleder oss til fredagskvelden av flere grunner. Jan Eggum fyller 70 og hylles av Myra og Depresno. Bernt Hulsker var utskjelt hissigpropp på fotballbanen. Nå er han folkekjær moromann. Og Abid Raja og Nadia Ansar kjempet sitt livskamp for å få hverandre. Vi ses! Lindmo, i kveld på NRK 1. Ja, Anne Lindmo tar imot oss om cirka en halv time. Et nytt album fra Adele er en begivenhet som bør feires, og det gjør hun med en storslått konsert og åpenhjertig prat med selveste Oprah Winfrey. Du er invitert til en kveld med Adele 23.15. Kunnskapsminister Tonje Brenna og radiostjerne Niklas Baarli er gjester i Nytt på Nytt i kveld. Velkommen til Nytt på Nytt. Vi skal straks i gang med å oppsummere ukas nyheter, men først. Flyktet til Norge med familien. Nå blir sønnen stortingspresident. Slapp av. Ikke noe å gråte for. Det er ikke sikkert han blir kriminell for det. Fredsprisvinner sier han vil lede hæren fra fronten. Ja, du kan jo ikke vinne den prisen to ganger uansett, så samme det. På Jorunn Sundgått Borgens første samling med landslaget ble hun lært hvordan man kaster opp maten. Jøss, hadde hun kommet seg helt til landslaget uten å kunne det. Ny rapport. Nattog til København. Fullt mulig fra 2024. Ja, det var fullt mulig 1892. La oss sette i gang.